Anbefalt aldersgrense på denne videoen 15 år og oppover. Velkommen tilbake til en ny episode her på Nabo-serien. Yes, det dårlig vær I dag. Det regner og pøser ned, så det ikke noe slik veldig fint vær her akkurat. Men... Lull! Hæ? Lull! Hva du en? Lull! Kevin? Lull! Du I senga min nå alt? Lull! Nei, det var ikke du! Ah, jeg vet hva du en! Nei, det var du heller ikke. Nei, men! Du I kjelleren! Nei, de svarte da! Hvor du? Lull! Finn meg! Står du ute og sånn på meg? Nei, det gjorde du. Du ute eller inne? Inne? Det du ikke det! Ja, jeg vil! Nei, jeg bare gjør det om! Ahaha! Du inne her, du! Hahaha, hallo! Flate bøttekopp mamma, ass! Hahaha! Du drar inn I der! Du så på bøtta di? Gjorde det, ja! Du har brukt den bytta til, ja! Hemmelig! Fy flate! Ja, har du søvet bra, en? Ja, da! Det var fint å høre på det var egentlig når jeg så piska på taket. Jeg så lei dette regnet! Hvorfor måtte det komme nå? Hahaha, lol! Ikke bra? Har du noe lyst? Nei! Jeg har ikke lyst. Du har noen sånne spesielle ruter her, tror jeg. Du må vaske dem. Ja, jeg vet det. Jeg tenkte at du skulle få gjøre det. Åja, så jeg tenkte det, ja. Ev! Jeg så det der. Fy flate. Ja, I dag så har vi jo en liten plan. Kevin har vel fått noe at du skal hente bilen din, ikke det? Skal hente bilen, ja. Endelig. Så da skal vi fikse opp I det, så vi kan sette oss på med en Kevin 9. Etter vi har gjort det, ja, etter vi har gjort det I dag, så har, siden sist ikke han var, så har vi vært ganske produktive, så, fyrgut om kanten da, gutt. Så det påbegynt et jorde, så det skal vi gjøre ferdig I dag, det ikke mye kjatt der, så det, jeg drev og vurderte om jeg skulle så det opp I dag, men jeg litt usikker, så vi får se hvordan det går. Åja, du, skal kjøre på siden her, og ikke på hjul da, hei. Åja du, sånn der ja! Og så vil jeg bare si en ting I dag, for at det var veldig, veldig trivelig. Når vi spiller inn denne episoden her, så første episoden til Nabo-serie sesong 2 slapp I går. Og tilbakemeldingen at vi hadde og slike ting I Fredrikan var fabelaktige. Så det setter vi kjempestor pris på begge to. Og vi håper de kan fortsatt sette like stor pris på det som de ikke har gjort den første episoden. Nå vi jo ganske langt frem. Hvis ikke jeg hukser helt feil, så vi jo I juni med nå. Å, herregud. Og I dag det vel den 13. april. 13. Ja. Så da skjønner de ikke at det mye forhåndsinnspilt. Så, men uansett, så du verden. Kjempetopp, altså. Så det vil jeg bare si tusen takk for I dag. Så... Da det egentlig bare å komme oss ned, hente bilen til Kevin. Vi kommer I gang med det. Åh, du! Du sprø I dag, eller? Nei, jeg mer bitter, ja. Så du mer bitter, ja. Hvis jeg vil kjøre her. Ja. Wow. Og så, det med, kan vi ta noe med en gang for å sitte og se på dette her. De kan huske jeg fortalte at jeg hadde litt problemer med PC-en. Jeg har tatt forhåndsregler og gjort det I SKU, men det har ikke vært noe bedre. Så det noe smålegg og slik alt iblant der, og jeg kan ikke fatte hvorfor det slik, men beklager det, det blir bedre bare kanskje om et par episoder. Så der, ja. Du parker det så pertentlig. Du sto på bilen. Ikke tenk på meg. Så her, ja. Ja, møkjøtt. Nei, han heier til deg. Men, Skal du herve, eller? Herve? Jeg skal herve noe av taket mitt. Nei, gjør det fordi det gjorde I starten, tenkte jeg, så kan du få sådd opp. Ja, jeg kan herve, jeg. Ja, jeg har herve oppe og traktor oppe, så du kan jo få kjøre en ny hold line hvis du vil I dag. Ja, det kan jeg. Ja.
Da skal jeg og Kevin komme oss opp igjen, skal vi finne fram utstyr, og så se oss med snart. Sånn, da er vi opp igjen. Jeg sneik meg opp her fra den andre gærningen, han kjørte sånn, ja. Så da, han skulle hente hollenderen og herv, så da skal jeg bare sette meg opp til jondyren, og det er stort det gjorde der, ass. Sjekk det her. Det er mange, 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 mange timer med jobb det. Nå skal vi bare pelme oss i at. Jeg har ikke akkurat så veldig lyst til å begynne med dette her igjen, men det får da bare stå oss i prøve. Og du, Kevin, har du fått henta traktor? Ja. Bra. Masa. Du, jeg masa, du. Hvor er herven? Den er her, ja. Oppe her. Her var, ja, står nede ved den der slags silo-greia vår. Jeg så den. Hvor er du, du holder den? Den står i andre etasjen på kjøset. Nei, jeg kjørte sist, jeg glemte det. Ja, det var det. Jeg skulle ut og si det. Det burde du egentlig huske. Oi. Men dette her er en voldsom størrelsesorden på arbeid, dette her, altså. Haha, det er moro. Ja. Så blir det i hvert fall ordentlig når vi blir ferdig med det, for dette er litt annen type jord enn det vi er vant med å bruke. For vi er vant med å bruke det, så er det firkanta. Ja, egentlig er det den kjedelige jordet. Dette blir ikke mer moro. Jeg kommer en Kevin til å velte, da. Du ikke velte, jeg. Ja, kjent på. Du virker til sko. Nei, flate! Hva har du gjort nå? Jeg kom bort til herren så den står vent mot veggen. Du, er det du driver med utstyret mitt i dag? Tenkte ikke på at det var ditt. Det hørtes veldig kjent ut. Nei. Jo. Ja, men det svarteste, der ja. Sånn. Og så er det jo før vi eventuelt sår opp, så må vi jo ha på kalk. Så det er ganske mye jobb etter i dag, altså. Jeg vet ikke, kjøfte... Ja, du kjøfte jo såmaskin, du, som du kan sette for eksempel mais med. Åh, ja, jeg kan det. For det er det som er største og første pri på tingene våre nå, for det er jo disse der berømte grisdaten, da. De et jo mais, som bare rakkeren. Det må man få gjort. Så dette her vil jo være... Hæ? Ikke snakk om mais. Jo. Mais. Men uansett da, så vil dette være fort gjort. Så nå har vi brent gjennom litt andel til tida. Jeg tror ikke jeg kommer til å kjøre noe på timelapse i dag, for at dette her blir jo egentlig litt av ensformig episode. Så vi tek det litt slik trinnvis, så vi skal fortsette. Og så der, ja. Bare se oss med om ett sekund. Sånn. Da vet ikke han, har vi fått gjort ferdig pløyinga i hvert fall, så nå skal jeg pelme på litt lime. Kevin, han jobber hardt på med den der hervinga si, han har vært kjapt da. Ikke mobb meg! I am not mobbing you. Det er jo litt. Nei, jeg synes du har vært... Der er du jo. Ja, jeg synes du har vært rask, ja. Jeg er alltid rask, ja. Jeg vet du vel, kjører fort, jeg. Ja, det vet jeg at du gjør. Det er fartsgærne skrulling, vet du. Både her og der. Åh, ja. Vi husker jo alle det ifra da vi streama Euro Truck i lag med en Kevin. Han kjørte hardt der også. Nei. Jo. Åh, fantastisk. Må se her da. Men, jeg synes vi er effektive i dag. Vi har god fly. Så, det blir bra. Så vi prater litt om det der, at vi synes kanskje det var litt mye jordarbeid vi har drevet med i det siste, men hva annet skal vi få gjort da? Nei, jeg vet ikke. Vi spiller... Slakte en ugle? Ja, men vi spiller Farming Simulator. Det er jo det vi skal gjøre da, simulere gårdsdrift. Men det skal bli mye mer slik forskjellig fremover da, etter vi er ferdig med det appet her. Sånn bare kotikkene og venn. Men, hvordan har det gått nøyre hos dyra dine, Kevin? Har du egentlig hatt noen oversikt på det? Hvem av dyra mener du nå? Sau eller gris? Sau. Ja, sauen er jo ullfullt, altså jeg har jo en hel henger full av ull som må selges. Ja, prøver altså å få dyttet plass til det med i dag da. Så jeg har drevet å tenke på det at vi kan ta
ta litt rann og så litt i dag, og så kan vi ta for eksempel resten neste gang. Så finner vi på dette her. Men det står på prioriteten, og så det med grisen, det må man sjekke ut. Jeg tror de har det bra etter vi fôret opp så bra siste gang. Ja, regner med det. Jeg skal sjekke ut det på den iPaden min etterpå. Men jeg tror det skal bli bra. Det er ikke noe problem, sikkert. Neida. Fy flate, det er så bratt nedi den svingen her. Det er skummelt. Du må kjøre pent, altså. Ja, gjør det. Ikke bom, og det gjorde jeg. Fy flate. Du! Ikke noe her. Hvis vi bør gjøre... Ikke sånn, da. Ja, samme av det. Hva driver du med der, da? Nei, jeg skulle være litt kul, da. Så skulle jeg gjøre det på en litt spesiell måte, men... Og din spesielle måte heter kjør i en busk? Nei, jeg kjørte ikke i busken. Da dere så slik ut fra ditt perspektiv. Ja. Bomma akkurat. Ja, ja. Eller om jeg skulle lage meg noe fugleskremsel, for jeg har noe voldsomt med kråker her nå. Det er ikke noe kråker her. Jo, det er det. Ser du det ikke? Nei. Det er vel. Det er bare fordi at du er sta, det. Nei, det er kult, det. Jo, da. Nei. Jeg har aldri vært sta i hele mitt liv, jeg. Tenker Kevin bare, flate Thor, må du prøve kråker hele tiden. Og det her er kråkoman, du. Ja. Ja. Det er kult med kråker, da. Nei. Jo da. Skal skyte den. Ja, det går da. Det er godt betalt, det. Ja. Ja, kanskje skal du ha det. Hvis du skyter alle kråkutene jeg har på gården her, så skal du få 5 kroner kråk. 5 kroner, ja. Ja. Mer enn 5.000. Nei! Jo. Nei. Det er overbetalt, det, Kevin. Det ser. Ja. Lol. Død! Det er jo romser i kelken min. Fy flate. Flate. Ev! Hva? Nei, jeg har brakk opp halvei, måtte jeg på si. Det er det du egentlig driver med. Jeg brakk opp det der, heter det i hælen da? I hælen? Ja, hva heter det der? Achilles heter det. Halebeinet sitter jo... Nei, jeg vet hvor det sitter bak i... Ja. Du får sagt det meste. Hva er det første bein jeg kom på? Hæ? Ja, du får sagt mye rart. Jeg, ja. Du, ja. Ja. Kevin og hans underlige påfunn. Jeg tror vi skal begynne med å lage en ny serie, der jeg klipper ut alle de rare utsagene til Kevin. Nei, det kan du ikke. Og så lager jeg en serie som heter Kevins hjørne. Njå... Kevins gærne hjørne! Det tror jeg faktisk hadde blitt populært. Uffa meg. Tror jeg jo. Ja, det kan være moro. Vi får se da, om vi kanskje lager... Oi. Lager opp at noe... Looper snart, det med var jo moro. Åja, klart. Det har faktisk folk spurt mye kjøtt. Nå er jeg snart tom for kalko, Kevin sier meg snart ned og hente litt mer. Ja, men så gjør det da. Og da blir du ferdig, så du ut for. Jeg håper det. Det er flate å se på traktoren min da. Jeg vil ikke se på den. Den er ikke hvit. Jeg er imot å se på den. Tror du det? Det er imot min religion, hæ? Ikke rart. Nei, hvor er du nå da? Bak det! Hvor er det? Og der. Ikke god av flekten min, fordømme det. Men da skal jeg ta oss reisen ned, og så skal jeg hente litt mer kalk, og så skal jeg komme meg opp at når jeg har gjort det, så er en Kevin ferdig, ser jeg, for han har hatt bare litt rann. Og da skal vi hente noen såmaskingreier, og få begynt å sådde opp litt, så tar vi en andel på det i dag. Så reiser vi ned, og så får vi ordne med ulla hans, og så sjekker vi ut grisen. Hvis den trenger litt, så får vi ordne opp i det også. Så blir dette her en bra episode til slutt. Så da ser vi oss med om ett sekund. Sånn, da er vi ferdige med prosjekt Kalk, så nå blir det ingen sur jord, vel? Sånn, Kevin han er i full gang med å så mais, håper jeg? Ja, så vidt jeg vet er det mais. Ja, jeg ser det. Så dette blir bra. Mens han kjører litt rundt her nå, så kan vi ta oss og nappe opp iPaden, og så kan vi se her. Grisen. De må ryddes litt rann hos deg, og så kan vi sette deg i gang vatten, ser jeg.
Det er faktisk ikke noe mer enn du trenger å gjøre da, Kevin. Ingen problem da, nærmere sagt. Nei, kjuden mine, de har det bra deg med, Seri. Litt lite høy silo, men det går bra. Produktiviteten på deg er 90%. Det kan du egentlig sjekke før en gir meg i dag, hvor mange liter mjølk jeg har. Ja. Veldig fin å se på den New Holland nå, når du dreier bare og kjørte. New Holland, ja. Mhm. Kråker, gå bort. Fin. Ikke snakk på kroppen din. Kevin måtte innrømme det her om dagen at den New Holland var fin. Ja, og jeg nok. Oh, oh, oh. Jeg liker fargen. Ja, blå er fint. Det er blå yndlingsfarga mi. Så på neste gang, så skal vi gjøre noe annet rart også. Da skal jeg hente høner. Nei, skal du det? Yeah! Da blir det hønepøne. Da må jeg oppi der og fore og hente egg. Skal jeg ned og kaste egg? Skal jeg forte egg hver dag? Jeg skal kaste egg på huset ditt. Nei, det skal du ikke. Jo, jeg skal det. Da hiver jeg slangen i stua di. Nei, nei, nei. En vannslange. Hva er du? Hva fin. Det er ikke bråk der, du. Jo, jeg må bråke. Så, nå kjører han over kråka. Og kråka var like heil. Fiffland! Kom igjen! Sågen forsvant under deg knivepakk der, vet du. Åh, det er bra. Jokmord. Og i dag så har jeg meint det at jeg skal tvinge Kevin til å lage middag opp med. Ja, han vet. Og jo. Så i dag så vil jeg ha veldig god middag, Kevin. Du, bakruta mi! Jeg får ostepølse til middag. Ruen! Der var du. Her! Du er den mest kravstore personen. Sånn, ja. Jeg vil ikke ha regn i traktoren min. Vil du vel? Nei. Har du? Du har fått ny sveis. Du har fått ny sveis, du. Bak, ser jeg. Jeg ser, jeg har ikke tenkt på det. Jeg ser hestehalen din. Feil. Nei. Fint. Du har et fett hår. Nei. Skal jeg kjøre bilen ned til Kevin selv i dag, da, kanskje? Gjør det. Etter sånn medal skal ned til han og plage han for mat. Skal jeg og kjøre golf? Jeg må jo selge ula mi. Ja. Og så skal vi til grisen. Ja, ja. Oi. Gud. Tror vi gjør det sånn, jeg skal se med Kevin bedre. Kan ikke du kjøre så fort der, da? Frans. Unnskyld meg. Jeg sa Frans. Ja. Kjøre sakte. Jeg er ikke slik fartsgæren som Kevin. Jeg heter det da. Jeg måtte bare si. Ja, ja, ja. Har du hatt porten? Nei. Ikke port. Oppå lovaen min når du har endt av traktoren. Nei, den står på den. Ja, jeg så den. Du, vet du hva jeg har glemt i dag? Nei. Fordømte sugarbeat. Nei. Ikke stoppet med den sugarbeaten, den var jo båtis da. Ja. Vi må få inn resten av den sugarbiten, men det bør vi jo ikke ta nå da, det kan vi... Der var loddet mitt, ja! Det har jeg letet etter! Du sa til deg selv, da. Jeg vet det. Hva skal jeg da? Titt-titt-titt-lille... Oi, se her du! Her har Kevin virkelig fiksa ulltransport. Ja, ja, ja. Det er du. Hva er du driver med her? Nei, jeg kjører fort. Oi! Det gjorde jeg jo. Sparker i bilen min på tunnet ditt. Hva er? Åh, Gud. Se der, ja. Fy flate på pinnen min. Det er noen parker til på parkeringsplassen som du har Nei. Masa på at jeg skal. Det her er bøyd frem, sier jeg. Jeg har gras i bilen min. Se, flotte. Flotte da. Makk. Her ser jeg det er gras i bilen. Hihi, var det ull. Mm. Oi, så er det. Hvor mange taller er dette? 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 12, 3. 16 taller! Hva skal du kjøre? Nei, jeg tenkte på deg at jeg bare setter meg på med deg, og så bare kommer tilbake sånn når vi kommer. Ja, ja, ja. Da skal vi jo kjøre på med, og så bare se oss med om 1 sekund. Sånn! Da skal vi jagge med å høre med Kevin hvor mye dette der og der var i peng. Når den blir ferdig? 21 000. Oi, det var faktisk mye. Men, jeg skal springe over på bensinstasjonen, for jeg skal ha sjokolade. Jeg må rygge med Dolly. Og, skal du ha noe på bensinstasjonen, eller?
Jeg skal se hva de har, jeg må først komme meg ut. Ikke se på meg! Jo, det må jeg virkelig gjøre. Nå skal jeg ta en sånn der U-sving ut rundt meg selv. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Fy flate at du ikke sa pa... Du, kjørte ned en dame der! Det er ikke viktig. Fy flate! Åh, så her du! Gratis kaffe! Nei, åh, HÄ?! Det er vent. Hvorfor er det? Ja, ja. Ja, da skal jeg inn og ha sjokolade og kaffe. Ja, ja. Men vi skal finne oss litt å kjøpe, og så se oss med hos grisen om et sekund. Vent på meg! Sånn, da er vi oppått. Flate, ass. Aka med gærne Kevin i traktor, det er ingenting som er bra for helsa i hvert fall. Det er du driver med her. Jeg sjekka spenstet på taket i vanntram. Jo, det er, ja. Men, vi får ta oss og sette i gang vatten, og så når vi svinger inn hit, så kommer vi på en vesentlig ting, da. At, vi har jo ingenting å rydde med. Skal jeg hente julastaren min, kanskje? Ja, skal vi se her. Klinesen er nesten helt i bånd, så de er 92% effektive, da. Ja. Reproduksjonsrate, 3 timer og 30 minutter. Ja. Da har det vært mange nye, det er 48 gris, kjøpte ikke med 30. Jeg husker ikke, jeg tror det. Det er den, 18 nye gris. Med raske, ja. Ja. Jeg vet ikke hvor du vil, om vi skal hente noe og rydde opp mer, eller om vi skal ta det neste gang. Vi kan ta det neste gang, kan vi ikke det? Jo, det kan vi gjøre. Diktig. Det springer fortere enn det. Prat, altså! Men, nå skal ikke jeg ake med den der fartsgærne spirvinden der. Nei, jeg skal springe hjemme. Vent! Kjøre på deg. Jeg skal springe. Dø! Ikke noe kjøre på meg. Jo, jeg har lyst. Kjør på vegen, du, nå. Ja, det er banankåret. Choco svarte skylager. Det var noe voldsomt med tole der i dag tidlig. Det buldra og det braka. Hører du? Fy, hør da! Kjøren! Gærning. Du er gæren. Du kan jeg skal plukke noen kongler og ta meg hjem til Kevin. Legge noen i senga hans. Nei. Puta. Jo. Jeg har lyst til. Så der, ja. Det! Fy flate! Skulle ikke du egentlig grave vei her? Det har jeg glemt det, vet du. Ja, det må man få fikse opp i da. Det er din jobb da, gjøre, ikke min. Nei, nei, nei. Ditt gjorde ikke mitt. Dette er ditt. Jeg vet det. Din tjukkass. Hva er det? Da. Nå har du fått trimmet gutt i dag nå, Kevin. Lalalalala. Ja, det har du, ja. Du ser det! Fy flate for en gærning du er. Hva du egentlig kjørte på? Åja. Ingenting. Så her, ja. Å, bæ til deg selv, du. Skrik min. I øyne. Bilen min! Hva er bilen din? Du driver nesten kjøre på bilen min. Spurv, ass. Hæ? Spurv. Spurv? Ja, du er spurv. Nei. Hva ble det til den nå, da? Du har ikke stått på biltaket mitt! Kevin! Fy flate! Du ble bølk her nå. Nei. Du går bort! Det har vært en veldig pen film for meg å si inn akkurat der. Oi! Kevin, du har ikke klippet plane av di! Nei, jeg har ikke hatt tid da, du har jo maset på meg. Nei, nei! Du jo. Den var fin, nå fikk jeg tatt. Fyffer nå. Fyffer nå da! Nei, nå stikker jeg tatt. Flate! Ja, du feilet meg en gang. Nei, jeg skal ha døra! Fy flate! Du, Lev, den planta du der enda. Den planta, ja. Er det galt med den da? Det er godt gjort. Hva har du gjort med den? Putta klor oppi. Nei! Jo. Har du vel ikke? For det var da du ba meg om å vaske gulvet ditt, så tenkte jeg, vaske gulvet ditt. Ja, ja, tenkte jeg, så jeg har hatt litt klor i den, og litt av teppet ditt, så du lufta nyvaske her. Flat, ass. Så går det på bordet ditt. Fy flat. Ja. Nei, men
Dette her vart jo en slags episodedag, det òg. Litt kortere enn vanlig, men det går jo bra. Mø har jo sagt dette her, at mø lar det fritt vandre litt. Hva ble det av det nå, da? Du! Hei! Hva er det du driver med oppi der? Jeg henger meg i huet. Hæ? Jeg henger i huet. Henger i huet. Du henger i løse lufta, Gonny. Å ja. Fy flate. Det er så i alle land og rike våre fekter, det der. At det går for ham. Ja. Går det bli til middag i dag, da? Ostepølse, sa jeg jo. Nei, sa du ikke det? Jo. Nei, nei, nei. Ja, men det er bra. Med brød, håper jeg? Nei. Jo. Du må ha brød. Med rosin. Med brød og potetstappe, holdt jeg på å si. Potetsalat. Rosin. Og så sprøstekt lauk. Ro-tin. Oi. Skal du lage rotinpølse til deg? Æsj. Maispølse skal du få neste gang. Også. Nei. Jo. Yes, da. Nei, men da tror jeg at han Kevin skal få si ha det først. Ha det bra. Yes, yes. Fram til neste gang. Sier takk for i dag. Og så se oss med da. Ha det bra. Mm.